Hjertelig velkommen skal dere være, alle sammen. Alle sammen. Uansett hudfarge og seksuell legning. Til og med de av dere som er feite og fattige og upålitelige, er faktisk velkommen til oss akkurat i kveld. Hei, hei til dere forresten. Og grunnen til det er at jeg har noe forferdelig viktig å si dere i kveld. Jeg skulle gjerne ha smilt og ledd sammen med dere, men jeg kan ikke det. Jeg er nemlig alvorlig bekymret for Norges framtid. Om kort tid så skal vi, det norske folk, avgjøre hele Europas skjebne. Og mye tyder dessverre på at det blir nei til EU fra vår side. Og det er i grunn spesielt bittert å tenke på, fordi det er utstrakt misbruk av rusmidler som er årsaken til at vi sannsynligvis sier nei. Jeg snakker da ikke om folk som ble ertet som barn, og som derfor drikker 5 flasker brennvin om dagen. Ei heller om de som ertet dem, og som angrer og derfor har heroin på brødskiva og drikker kokain rett fra flaska. Nei, jeg snakker om de som har lang vei til polet, og som ruser seg ved rett og slett å røyke sine egne brukte sokker. Bønder og fiskere som går med de samme sokkene hele uka i tette gummistøvler. Og når helgen kommer, så tar de av seg sokkene, klipper dem opp i strimler, stapper dem i pipa og røyker dem. Og de blir jo helt pinjong i pappen, de blir helt borte. De får hallusinasjoner, de ser dyret i åpenbaring på høylys dag. Og verst av alt, de blir forsvarsløse mot Lahnsteins billige argumenter. Lahnstein, hun hevder jo at sokkerøyking er en gammel norsk tradisjon som det er viktig å ta vare på, og som bare kan overleve dersom vi forblir utenfor EU. De gamle AKP-erne i orkestret vårt, de er tungt belastede sokkerøykere de også, dessverre. Se på dem. Der sitter de. Hei, Egil! Få fart i det neddopa hengehuna! Musikk! Står du opp på kanten her, da? Du, ikke kom nærmere. Det, er du klar over at det er 60 meter rett ned til gata her, eller? Ja, det er derfor jeg står her. Ja, så du har tenkt å hoppe ut og klatre opp hit bare for å hoppe ut, altså? Ja. Du ikke prøve å stoppe meg, for det er ingen grunn til. Nei, men du, ja. Du mener at livet er ikke verdt å leve lenger, da? Ja, nei, ja. Vi har mine grunner. Ja, jeg synes livet er helt herlig. Ja, hvordan da? Nei, jeg gjør alle mulige sånne helt ville ting hele tiden. Jeg vet ikke hva jeg gjorde i går, eller? Nei. Jeg drakk 5 liter maling rett ned! Ja, men det er jo farlig, det. Ja, det er livsfarlig! Ja. Jeg gjør sånne ville ting hele tiden. Hva mer gjorde du da? Jeg dytter gamle damer foran drikken, bare sånn... Ja. Og så snur jeg veiskilt, så bilen krasjer og bare sånn skøyestrekker hele tiden. Ja, men da skader du andre mennesker, jo helst. Ja. Det er jo lovbrudd, det. Ja, det er det. Vet du om jeg kom opp her, eller? Nei, du tok vel heisen, tenker jeg. Nei, jeg klatret opp av sånn. Ja, men det er jo helt sykt, det. Ja, og vet du om jeg tenkte å komme ned, da? Nei. Jeg tenkte å hoppe. Ja, men da blir du jo drept, da, jo. Ja, nei, jeg blir ikke det, for jeg synes livet er kjempegøy, og da går alt helt fint. Altså? Du burde prøve, du også. Jeg? Ja. Altså, du mener at hvis man finner på skøystreker hele tiden, ja. Så er livet verdt å leve, liksom? Ja, ja, ja! Så nok tror du at jeg også kunne... Ja, altså, ja, alle kan! Skal vi finne... Ja, finne på noe sammen, da! Ja, vil vi! Noe helt vilt! Ja! Ja, men... Vet du hva vi gjør? Nei! Vi hopper ut sammen! Du og jeg! Nå? Ja, jeg! Nå og jeg? Ja! Er det ikke lurt, da? Nei, det er ikke noe farlig i det hele tatt! Kom igjen! Nå holder vi alle! Er du klar? Ja! 1, 2, 3! Wooo! Er det ikke herlig? Jo, det er kjempegøy! Livet er sannelig herlig, dere. Og det er spesielt trygt og godt å ha gode venner hos seg i en stund som dette. Da tør man virkelig å slippe seg ordentlig løs. Hvor er Minna? Har du ikke sett henne i dag? Har du ikke sett Minna? Nei. Hun svarte ikke hjemme nå. Typisk eldre. Du kan ikke stole på dem for 5 øre, vet du. Hun var ikke hjemme i går, eller? Hvorfor driver man og omtaler disse menneskene som eldre hele tiden? Altså, eldre enn hva? Der går en eldre? Hva er det for et språk? Hvorfor i helvete skal vi drive og pynte på det faktum at disse menneskene faktisk er gamle? Gamle! Hei til dere forresten.
Og gamle jo et problem. De trekker til seg lyssky elementer. Kriminelle. Og på en bestemt dag, hver eneste måned, så stabler det millioner av kroner i sneglefart rundt om i landet her på dårlige bein. Pensjonen har kommet. Ransmenn kommer valfartende fra fjern og nær. Fra det tidligere Østeuropa. Ja, helt fra Japan og Afrika kommer de, for de har hørt om dette fenomenet her i Norge. Og det bare å forsyne seg. Det jo ikke rart at Europa så sugne på å få Norge med EU. Og tenk på alle kontrollørene. Og de gamle jo så naive, vet du. Ja da. Det ringer på døren, vet du. Utenfor står det en kontrollør som skal lese av måleren. Men måleren henger selvsagt ute i oppgangen, men likevel. Kom inn, ikke sant? Så kommer en fyr som skal måle trykket i brødristeren. Vær så god, kom inn. Så kommer en fyr som skal lese av vekkeklokka. Eller en som skal kontrollere at lommeboka holder tillatte mål. Han snakker ikke norsk engang. Kom inn! Og da det rett inn på soverommet, ikke sant? Sprette opp madrassen med en lang kniv. For der har de gamle luringene gjemt verdisakene sine. De har stappet de utroligste ting inn i madrassene sine. Sølvtøy, smykker, svære kandelabre, enorme malerier med tjukke gullrammer, digre pelser. Flere nasjonalbudsjett ligger banka inn i gamle madrasser rundt i Norge. Er det rart at de gamle blir dårlig til bein som får vondt i ryggen når de tilbringer natta på sånne ukomfortable senger? Og noen madrasser jo så stinne av verdisaker at de runde som sperreballonger, ikke sant? Når de gamle skal legge seg, så triller de jo av. Så deiser de i gulvet, og så brekker de lårhalsen. Og dermed tar de opp verdifulle sykehusplasser for oss som har de virkelige sykdommene. Hei, Otto. Minna. Hva er dette for en tid å komme på? Det kom en mann for å lese måleren. Minna, jeg tror vi skal ta eldrebølgen sammen. Du klar? Gå og sett deg. Venn og beskytter. Jeg den ensomme rytter. Ja, så du ensom, du. Det var leit å høre. Men du har jo hesten din, da. Selvsagt har jeg hesten min. Det jo han jeg sitter på, det. Han Silver. Og jeg ikke ensom, så. Jeg den ensomme rytter. Den villeste vest for øst. Den hardeste nord på syd. Og det tøffeste øst for... Ja, ja, det spiller jo ingen rolle, det. Men ser du etter noen, kanskje? Ja! Nå skal du høre. Du, jeg ser etter en gård som skulle ligge her omkring, som eid av en gammel mann, men som nå overtatt av den veldig pene datteren hans. Og, men hos har hun blitt trakassert av de slemme og rå og ondskapsfulle mennene på en stor gård som ligger like ved siden av, som eid av en mann. Så, som vi overtatt den lille gården som ligger like ved siden av den store gården. Men hun vil ikke selge. Så etter hvert da, så hadde jeg tenkt å knolle ned de rå ondskapsfulle mennene på den store gården som ligger like ved den lille gården. Og da skulle den veldig pene datteren kaste seg armene mine, men da skulle jeg liksom sale opp han Silver da, så jeg ri inn i solnedgangen mens hun stod i døra og gråt. Det sa Silver. Du, hvor er det sola går ned omkring her da? Ja, den går ned rett over supermarkedet der borte. Det er veldig lite gårdsdrift her inne i byen, altså. Du må langt ut på landet hvis du skal finne nærmeste gård, dessverre. Åh, filleren, sier du det, ja. Men du, hva med røverbandet som stormer ned fra fjellene og overfaller og røver og tar alt dere har og kjenner kvinnene deres her? Er det noen damer i nød? Og så kunne jeg kanskje hjelpe til da, vet du, med å lære dere toppere med lite skyteferdige mennene til å skyte. Nei, jeg tror det veldig lite av det, men jeg vet han som driver den pølseboden nede på hjørnet der, han trenger visst en ekstra hjelp i helgene. Kan du ikke prøve der, da? Sier du det, ja? Det kjempebra! Jippie! Hørte du det, Silver? Takk skal du ha! Ja! Jiha! Oi! Kjære venner! Vi skal heller ikke i kveld unnlate å fokusere på det meningsfylte livet. Og jeg vet at mange av dere har sittet hele uken og ventet på at Jan Panderolsen skal komme og berike tilværelsen deres
med noen meningsfylte ord, og han har ikke tenkt å svikte dere i kveld heller. Og brevene, de strømmer fortsatt inn fra hele verden. Fra folk som ønsker å offre alt for verdens eneste totalevangelistiske bevegelse. Her har vi et brev fra Schweiz. Det litt brent i kantene. Det fra en gruppe mennesker som gjerne vil vise sin hengivenhet gjennom å begå kollektivt selvmord. Det tøft gjort. De oppfordrer for øvrig andre til å gjøre det samme, og de lar i første omgang utfordringen gå videre til organisasjonen Nei til EU her i Norge. Stå på, folkens. Kjære venner, ta vel imot Jan Pande Rådsen! Hei, hei, alle sammen. Livet herlig, dere. Her jeg igjen, i all min prakt. Og så jeg faktisk 30 centimeter høyere enn sist gang. Hvorfor skal barn og ungdom ha monopol på retten til å vokse? De fleste av oss slutter å vokse når vi blir voksne, bare fordi vi blir fortalt at det ikke passer seg for voksne å vokse. Fordommer og uvidenhet. Jeg har utviklet en voksekur basert på kjønnshormoner fra bambus og fossekall, kombinert med en kraftig strekkmekanisme. Jeg henger etter føttene fra taket med blylodder rundt halsen 3 timer hver dag. Dermed har jeg blitt nesten 1 meter lengre enn jeg var for 2 måneder siden. Snart kan jeg kikke inn gjennom vinduene til folk og studere privatlivet deres. Og hente ned småfly og ørner som har satt seg fast i høyspentledninger. Livet har blitt mye herligere, og det sier en del, for livet mitt var kjempeherlig fra før. Husk at det lov å slå hunder ved spesielle anledninger. Og alle mennesker ofte i nærheten av seg selv. Hei, hei, alle sammen! Siden er det derfor jeg er politi her. Jeg sier det beste jeg har her. Slapp meg litt da. Jeg står ikke i veien til noen. Jeg står helt inntil veggene. Jeg er veldig å slippe meg frem her nå da. Det fra politi. De ser at det fra politi. Gjør de ikke det? Jo, hvis det jo politi, ja. Hvorfor i all verden står de her og røker i gangen og bare underfører meg? Jeg tar hensyn, ikke sant? Kona mi har bronkitt og dobbelt sin lungebetennelse, ikke sant? Så jeg tar hensyn. Jeg tar bare 50 røyt ukapar, ikke sant? Tar hensyn, ikke sant? Ja, ja, men vær så vennlig å trekke ut til siden her da. Det tross alt kriminalinspektør Vilhelm som kommer her. Foster! Kriminalassistent Foster! Der du omsider igjen. Ja, jeg kom så fort jeg kunne som vanlig. Å, flott og flott. Da du ringte, så var jeg midt i en kraftig skuddveksling med noen misfornøyde arabiske fundamentalistterrorister. Oi, jøssene! De har omringet slottet. Hva? De har tatt Märtha Louise som gissel. Å, fy av meg! Ja, det kan du si. Nei, de lovet å stoppe terrorismen sin og ta en pause til jeg var tilbake igjen. Ja. Så jeg håper dette kan gå litt raskt, Foster. Du vet, araber et forferdelig utålmodig folkeslag. Ja, klart det skjedde. Jo vel. Ja. Hvor like? Jo, det her inne skjedde. Det en fæl sak. Stygg, mye blod. Ja, da det mye blod. Hva i all verden er det der på sengen, Foster? Ja, men det, er jo like det skjedde. Er det like? Ja. Det ligner da ikke mye på et lik. Nei, men det like en kvinne. Jaha. Men armene hennes og benene hennes kappet av. Og ja, kroppen delt på midten. Hodet hennes vridd 4 ganger rundt. Fire ganger rundt, sier du? Hvordan i all verden vet du det, Foster? Jo, for da jeg kom, så tok jeg tak i skulderen hennes for å se om det var livet henne fortsatt. Og da dreide hodet hennes 4 ganger rundt tilbake til utgangspunktet, sjef. Ja, så det derfor det var så mye blod i ansiktet? Nei, sjef. Jeg måtte nemlig spy. Men sikkert ikke fått vinne, da, vet du, sjef. Så da banket jeg hodet tvers gjennom 3 lag med vindusglas, sjef. Du har spydt ferdig nå, antar jeg? Ja, og nå jeg helt tomt. Jeg begynner faktisk å bli litt sulten. Ja, du kan ta deg noe mat senere, Foster. Nå må vi arbeide her. Ja, sjef. Si meg, har du kikket igjennom leiligheten? Ja, sjef. Og det var ingen uvedkommende noen sted? Nei, ikke en levende sjel, sjef. Ja, bortsett fra han med øksa. Å, jaså? Ja,
Ja, det var en type som sto inne i kleskapet her med en svær øks. Men han var bare innom for å reparere noe inne i skapet. Han hadde hverken hørt eller sett noe mistenkelig, han sjef. Jeg måtte bare la han gå hjem, for den lille sønnen hans lå hjemme med koldbrann i begge beina. Og han skulle ringe oss i morgen. Jeg ga han 100 kroner til drosje. Ja, utmerket poster. Jeg må si det gleder meg at det finnes redelige håndverkere fortsatt i dette samfunnet. Ja, takk, sjef. Men si meg, Foster, er det du som har skrevet med blod på veggen der? Nei, sjef. Jeg er sikkert morderen, sjef. Jeg er spennende på at jeg har sett det ordet skrevet på flere offentlige toaletter jeg har vært inne med det siste. Kanskje vi har med massemordere å gjøre her, Foster? Oh, yes. Hva betyr det ordet, forresten? Hukk. Det er engelsk, sjef. Og det betyr at med to nakne mennesker... Å, ja, ja, det er sant, ja, det er sant. Ja, jeg kan gjøre det. Nei, vi får vel samle noe bevis, Foster. Her har vi et bevis. Bevis, sjef. Det er et bevis i posen, det. Og sannelig, her har vi et bevis til. Bevis til i posen. Ja, det er to bevis, det, Foster. To bevis. Ja, men da har vi sannelig nok bevis. Kjempebevis. Ja, men da må jeg tilbake til skuddvekslingen, Foster. Ja. Terrorister venter ikke, vet du. Ja, sjef. Send en hilsen til Merthe Louise, da, sjef. Ja, da. Men sjef, hva med morderen, da, sjef? Ja, det er sant, ja. Vi må pakke morderen, ja. Interessant. Å ja, ja, det er det som betyr at når to nakne mennesker... Foster, her bor morderen. Genialt, sjef. Ja. Fuck. Vi er her arrestert for drapet på nabokvinnen. Følgende har skjedd. De sto ut i gangen og røkte en av de forferdelige sigarettene deres. Da nabokvinnen stakk hodet ut og tillot seg å klage på at det sev røk inn i hennes leilighet. Dette tålte de ikke. De gjøv løs på henne og drepte henne og parterte henne etterpå. Jeg har stor respekt for en real morder, men jeg kan ikke fordra mordere som griser ned offentlige toaletter og skriver navnet sitt overalt. De har kanskje til og med stått og røkt og sørt aske mens de har skriblet navnet deres på de offentlige toalettene. Og bytte rakkerne skikkelig røykemorder, sjef! Ja. Og dere der hjemme, ta lærdom av dette. Husk at jo mer dere røker, jo større helsefare. Det finnes tre virkelig store årlige begivenheter her hjemme. Det er Grand Prix, det er Spellemannsprisen, og det er Fredsprisen. Og den sistnevnte, Fredsprisen, er kanskje den mest omdiskuterte av dem. I fjor for eksempel så gikk den jo til denne sørafrikaneren de Klerk, greit nok for så vidt, men det skapte jo en del debatt da at den også gikk til Nelson Mandela. Ikke nok med at han er neger, men han har jo faktisk sittet i fengsel også. Et klart bomskudd fra Nobelkomiteen. Men i år virker det som de er i rute igjen. Det å gjøre som de stort sett pleier å gjøre, nemlig å gi prisen til folk som har sluttet å drepe og lemleste. Yitzhak Rabin og Yasser Arafat, for eksempel. Og dermed begynner faktisk neste års kandidater å utkrystallisere seg, for eksempel Saddam Hussein. Tenk på alle de menneskene han har latt være å drepe nå i det siste, for eksempel. Det bringer oss over i kveldens konkurranse, og spørsmålet lyder... Hvem får neste års fredspris? Ring inn svaret på dette nummeret. Er det Saddam Hussein, eller er det kanskje Winston Churchill og Adolf Hitler på deling post-mortem? Fordi de avsluttet 2. verdenskrig såpass tidlig som i 1945. Og premien dere seere skal konkurrere om i kveld, det er intet mindre enn en skikkelig heisatur til Reeperbahn i Hamburg, sammen med Nobelkomiteemedlem Kåre Kristiansen. Alle utgifter blir dekket av Israels venner. Og premiene dere i salen kan vinne denne gang, det er faktisk en hel uke inni kjøkkenhåklet til Yasser Arafat. Og det håndklet har ikke vært av hodet på mannen siden 1953, så her er det livlig, det kan jeg love dere. Kunde. God dag, øl eller brennevin. I dag har vi spesialtilbud. De kan få brennevin direkte intravenøst inn i hovedpulsåren deres hvis de hadde travet, og de hadde travet. Ja, ja, jeg bare lurte på, du skjønner, jeg har spekket. Ja, akkurat. Ja, vi skal se om vi finner sprøyten deres. Hva slags brennevin vil de ha inn i hovedpulsåren deres da? Du, er du kjent her? Og det spør vi om, tror de at jeg ville fått lov å stå her blant alle disse flaskene hvis jeg ikke visste hva de inneholdt? Da spurte jeg dem om det.
jeg mener, er du kjent i byen her? Jeg mener, i strøk her, du skjønner, kona mi sitter i bilen, vi skal på sykehuset. Men hvorfor sa de ikke det med en gang? De må ikke være redde for å si ting rett ut, hadde vel klaget med dette åtte da? Nei, men du skjønner, kona mi sitter i bilen, vi skal på sykehuset, hun skal føde! Å, nei, men vil de virkelig slippe barn inn i denne forferdelige verden som vi lever i? Er de sikre på at deres kone skal ha barn? Det kan jo bare være at hun har luftproblemer, ikke sant? Nei, ikke tull, vær så snill, kan ikke du være så snill og si meg vei til sykehuset? Det er det at deres kone drikker kraft. Ja, grunnen til at jeg vet dette er at jeg har hatt et seksuelt forhold til henne i mange, mange år. De driver og sadomasochisme, og det er jeg som er faren til barnet og gleder meg å hilse på dem. Nå får du faren meg i deg, altså. Jeg kan ikke si at jeg liker denne banningen deres hele tiden, for at jeg blir tatt med at det er de som skal oppdra mitt barn svarte. Det er jeg som er far til barnet, skjønner du? Det er jeg, meg, skjønner du? Ja, men jeg forstår. Jeg følger jo med dem som mann, så forstår jeg at sannheten i slike saker det er vanskelig å takle, men sannheten er at de er steril. Steril? Nei, de er steril, og deres kone vil skilles, og jeg har frarådet til henne å gjøre det. Du ljuger? Si meg ting, kan jeg få være så fri og foreslå på dem at de tar med dem kjønnsorganet deres til en ekspert og får det overhalt slik at de igjen kan få kraft i voksne deres. Vil de at jeg skal foreslå det på dem? Ja, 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 men få en drink først, da. Ja, men har de glemt deres kone nå? Da sa jeg det, hørte de det? I blaffen i hele kjæringa. Hun kan sitte der med den digre mobil i magen sin. Ja, men nå er de urettferdige. Riktig nok så har jeg hatt over 100 kraftige samleie med henne, og måtte det bare fortsette i mange år til, og hun er virkelig dreven på det der. Og så er de samtidig for lov å benytte anledning til å takke dem for at de betaler drosseregningene hennes til og fra våre slemne møter. Og jeg skal ta den nærra. Ja, det burde de tenkt på før. Jeg skal lage kjøttpudding av hele kjæringa. Kan du samtidig si fra deg at jeg kan ikke møte henne i neste uke som avtalt, for da skal jeg servere drinker. Dyre drinker. Gratis. Kjære venner, dere skal nå få møte en meget, meget god venn av meg gjennom mange år. En gutt som til tross for sin unge alder har rukket å meisle seg ettertrykkelig inn i Norges historien. Ta imot kveldens hovedgjest! Du må stå litt sånn så folk... Du er ikke vant til å snu ryggen til folk, du? Nei. Nei. Pen i tøy i kveld, da. Ja, har du vært på repetisjonsøvelse nettopp, eller sånn? Ja. Neida, men dette holder. Peter, fram her. Da setter jeg på stå stille på alle fire der, så Erik får hjelp til å komme opp i stolen sin. Kan du bare... Sett deg ned. Du setter deg der. Ja, hvordan føles det å tråkke på arbeiderklassen på den måten? Nei, det er jo stikk i strid med partiprogrammet, selvfølgelig. Er du tørst? Har du lyst på å drikke? Ja, ja, takk. Du kan ta det intravenøst der. Så slipper vi, setter rett i blodåret, så slipper vi å høre slurpinga di og sånn. Slår inn på mikken. Nei, jeg vet ikke, jeg. Det er et fint parti du har, forresten. Takk. Ja. Hvordan føles det å ha et eget parti i så ung alder, egentlig? Jo, det er jo hyggelig det, da. Kunne liksom skifte partiprogrammet ettersom jeg liker det selv. Ja. Men hva sa foreldrene dine når du kom trekkende hjem med et eget parti? Fikk du lov å beholde det? Jeg husker jeg kom trekkende hjem med en kattunge da jeg var 11 år. Jeg måtte levere den fra meg. Men det stilte vel betingelser om at du må ha den på rom og ikke drive og slumse rundt, og at du skulle passe noe passeparti og greier. Og ofte er det noe at kanskje de ansvaret ble veltet over på dem, for du mistet interessen eller noe sånt, men det skjedde aldri, altså. Nei, jeg tror de hadde ikke noe lyst til å overta partiet. Nei. Hva kom først? Da fikk du egen leilighet eller eget parti først? Det var jo egen leilighet, da. Men ikke så lang, ikke så stor forskjell. Nei. Hender det at du tar med deg partiet hjem og hygger litt for det, liksom? Tenker på partiet og på Gro dag og natt. Ja. Sier du det, ja? Tenker du på henne også?
telefon. Du kan ikke si sånt om en respektabel politiker. Som er på fjernsynet flere ganger i uka og... Jeg ler like mye hver gang jeg ser. Peter, dine personlige partipolitiske tilhørigheter skal vi ikke komme inn på her. Jeg er redd politiet hadde kommet med en gang. Ja. Erik Solheim, du som er såpass ung. Hvordan håndterer du disse middelalderne, disse nissene som har fulgt med på lasset, disse litt sinte middelalderne kvinnene som fortsatt hekler tampongene sine selv? Jeg mener, du som er født langt inn på 80-tallet, liksom, hvordan greier du å holde styr på de? Det lurer jeg veldig på. Har du gått med de sokkene lenge? Skiftet dem i dag. Jeg stiller alltid nytt og nye klær til deg. Så ikke du og jeg nå, når programmet er over, så finner vi oss et portrom nede i byen, og så røyker vi sokkene dine. Og så kobler vi av litt fra alt som er tjas og mas, liksom, og bare flipper helt ut. Skal vi gjøre det? Det blir en kjempekveld, da. Ja? Vi gjør det. Men du, Erik Solheim, du snakker og snakker her, men nå tror jeg nesten vi må skjære gjennom her, for nå... Er det andre som gjerne vil til ordet her? Hvis det er greit for deg? Ja, det er helt i orden. Kjør i vei. Sa du noe? Mange takk. Hallo, hva er dette for noe, Pierre? Det er presang til kona. Oi, er du presang til kona? Skal du ta den på huvudet ditt? Hvordan gjør du det da? Så er du så drant på sånn? Er det riktig med å prøve det? Skal du rane postbakken nå? Oi, er det der for noe? Er det brennvin? Er det brennvin? Ja, du sa brennvin! Jeg passer den for deg mens jeg rurer den i bakken. Hva du gjør der for noe her? Er det der for noe? Det er en undersøkskjøkken. Jeg trenger en truse. Jeg har jo noen fryktelig truse. Skippet en truse med. Jeg bare tråder igjen. Det har bare en undersøkskjøkken. Ja, men det krabler og kryper opp i deg. Det er en truse. Nei, det er for damer. Ja, men jeg liker damer! Nei, du, det prøver om å opptatt! Ja! Nå er jeg, å, hallo! Hør du opp rett min? Jeg skal prøve trusa, nei, kom du, kom her! Jo, vet du, og jeg... Vi må jo være ekstra med oss å ta munn-til-munn-metoden på huvudet så at det kan redde livet hennes. Hæ? Hæ? Du er like stiv, du. Du er deilig. Åh, du er flatt. Men kan jeg prøve trusa mi her? Er ekstra med meg i ørene? Det er meg og brennvinn å prøve nattøy nå, hvis at jeg og brennvinn har lyst til å sove. Det er slutt for kveld, folkens. Hjertelig takk for at dere så på. Vi er tilbake neste fredag. Og ikke glem å sende inn penger da. Det strømmer inn, men vi trenger fortsatt mye, mye mer. Ha det! Jespersen? Ja? Ja, da er det gudskjelov bare to programmer igjen, da. Ja. Du, vi ser noe moro dette her har vært, altså. Woo! Du, ja. Det er nok bare du som syns. For oss andre har det vært et mareritt. Mener du det? Jeg er lei for det, altså. Jeg beklager det hvis det har vært det. Men du, kunne du ta oss og vaske bilen min når du er ferdig her? Ja, ja, jeg kan polere nå, jeg, hvis du vil. Jeg polerer også, jeg. Er det greit? Hallo? Jeg kan pusse skoene dine også. Vil du det? Hallo?